Berit sitter hjemme med morgenkaffen og leser i avisa at det er fullt kjør på legevakta fordi det er så mange eldre som har falt og skadet seg. Hun Berit jobber i hjemmetjenesten, og litt senere på dagen skal hun til Hilmar, som hun er hjemmehjelp for. Hilmar er en hyggelig mann på 87 år som Berit kjenner godt, og Hilmar blir alltid glad når hun kommer. Når Berit kommer inn i leiligheten, ser hun at Hilmar støtter seg på møbler når han går. Hun legger også merke til at han har flyttet på møblene siden sist hun var der. Berit synes at Hilmar virker ustø, og tar seg tid til en prat med han for å høre om noe har skjedd. Hilmar svarer, «Eida, men så gammel som jeg er, så er det jo ikke så rart at jeg er litt ustø når jeg går.» Berit synes også at Hilmar har blitt litt tynn, og spør hvordan det er med matløsta. Han Hilmar svarer, «Ja, ja, jeg spiser litt av hvert av det jeg har. Jeg trenger jo ikke så mye mat, for jeg er jo ikke så mye ute om dagen.» Og Berit blir bekymret. «Hilmar, jeg synes ikke dette høres så bra ut, og lurer på om jeg kan snakke med noen på jobben. Er det greit for deg?» Han Hilmar setter tommelen opp. Når Berit går fra Hilmar, tenker hun på det som sto i avisa, og lurer på hva hun bør gjøre med det hun har observert. Hvem skal hun snakke med om det her på jobben? Tilbake på kontoret tar hun kontakt med lederen sin. Hun forteller hva hun har observert og dokumentert. Leder roser Berit for at hun har gjort viktige observasjoner. Fordi Hilmar har medisinutlevering, meldes bekymringer til heimesykepleien. Thea, som er Hilmars tjenesteansvarlig i hjemmesykepleien, ringte Hilmar etter bekymringer. Hun stiller ham blant annet tre viktige spørsmål. Har du falt det siste året? Føler du deg ustø når du står eller går? Er du bekymret for å falle? Hilmar svarer ja på alle spørsmålene. Thea avtaler et hjemmebesøk hos Hilmar sammen med fysioterapeut Frank. På besøket går de gjennom en sjekkliste og tar i tillegg noen tester. Etterpå blir resultatene fra kartleggingen lagt frem på det tverrfaglige møtet. Thea forteller hva Hilmar synes er viktig, og om medisinske funn. Berit, som kjenner Hilmar godt, kommer med flere viktige opplysninger om hjemmesituasjonen. Fysioterapeuten forteller om resultatene fra styrke- og balansetester. Teamet diskuterer Hilmar sin situasjon. Kartleggingen viser at det er stor fare for nye fall. De blir derfor enige om å sette inn flere tiltak for å forebygge nye fall. Det er også behov for tettere oppfølging fra hjemmesykepleien, og det settes inn primærkontakt. Thea oppdaterer IPLOS ADL og tiltaksplan med aktuelle tiltak fordi Hilmar har gått ned i vekt, er lite ute, har nedsatt styrke og balanse, og har hjertesvikt, høyt blodtrykk og bruk flere medisiner. Thea snakker med primærkontakt om hva som er viktig å følge opp videre, og de blir enige om når tiltakene skal evalueres. Berit får i oppgave å observere og dokumentere etter hvert besøk. Thea har ansvar for å holde oversikt videre. Hun sjekker dokumentasjon, har jevnlig kontakt med primærkontakten og snakker også med Hilmar og de ulike fagpersonene. Etter noen uker så leser Berit i avisa om han Hilmar, og at det er stor satsing på fallforebygging i kommunen.